Velkommen, mine damer og studenter, til livesending på hele skole. Sjette trinn. Vi har laget en film hos Snekker Andersen, der vi har funnet på våre egne replikker og laget våre egne tegninger. Håper dere liker det. God jul og godt nyttår. Så mens moren og barna knekte nøtter for å spise filippinene, Snekker Andersen seg ut i skuret. Da Snekker Andersen var kommet ned i skuret, la han store sekken med pakker opp på kjelken og dro ut på gårdsplassen. Men så var det så glatt, akkurat på julekvelden, så Snekker Andersen datt så lang han var opp på kjelken med pakken. Han falt på kjelken og kjørte ned i full fart. Og ligger ved hovedveien så ble en annen mann i julesdrakt og en annen kjelke. Alle veier ropte Snekker Andersen og prøvde å styre unna. Han så ikke så godt bak julenissemaska, så krasja de så de rammer grøfta begge to. Dyrene og pakkene var rundt omkring. Om forlatelse, sa Snekker Andersen. Om forlatelse sjøl, sa han andre. Og vil du som jeg nå, så går du til mine unger og jeg til dine. Men da må du ta deg den dumme nissegrøfta. Hva skal jeg kle meg ut som? Spurte Snekker Andersen. Nissungene mine nisser året rundt, men har aldri sett en ordentlig snekker før. Du er jo snekker, og du har kniv og klanker med småstykker. Så fant han alt i vedskjulet. Nå kommer han, nå kommer han. Borte nissen, han løp i forveien mot et fint felt tre.